Havørnungene i reiret på Smøla er 4½ uke gammel nå. Vi har sett at de har gjort forsøk på å spise selv, men fortsatt blir de matet av foreldrene sine, baron Blå og baronesse Barfot. Og det er ikke lite mat som går med. I det siste har det vært mye fisk på menyen. Men mandag sørget baron Blå for variasjon i kosten igjen. Da kom hun inn med en fugl. Men først må bytte ribbes. Vi er på kaia på Straumen. Her var det dampbåtanløp før, og senere fergetillegg, inntil Edøysambandet ble åpnet i 1989 og fergeruta ble lagt om. Nå skal vi på havørnsafari med Smøla naturopplevelser. Tidligere storspiller for MFK, Harry Hestad, er med. Mannen med 31 landskamper skal nå få treffe navnebroren sin, Harry H. Det er ørneforsker Espen Lidahl som har gitt navnet Harry H. til ei havørn på Smøla. For Espen er interessert i mer enn ørn. Han er ihuga MFK-supporter. Bare hold fart! Audun Lidahl fra Smøla naturopplevelser skal gi oss nærkontakt med havørna Harry H. Men før vi kommer så langt, får vi øye på en annen kjenning. Baron Blå er på jakt etter mat. Ikke lenge etter kommer baronesse Barfot. Og vi kan følge med på mobilen at begge ørnene flyg inn i reiret med fisken. Da har du fått sett baron Blå, baronesse Barfot. Ja, det har jeg gitt. Det var stekkartig. Ja. Føler du med på streamen? Ja, jeg har følt med helt fra første stund av, så det er at jeg er inne omtrent hver eneste dag. Og det er veldig spennende. Havørnsafari i Smølaskjærgården er blitt en populær aktivitet som mange vil være med på. Ja, havørnsafari er en av tingene som trekker turister til Smøla. Ja, det har vært fokusert veldig mye på det den senere tida nå, og Smøla naturopplevelser, de har jo blant annet det som et av sine fremste tilbud, da. Og det går hele året. Ja, vi merker at folk har lyst til å komme ut og oppleve dem live, da, og se dem utenom reiret. Og det er jo artig at folk tar seg tida til å komme. En av dem som har fulgt ivrig med på direktesendinga fra reiret på Smøla, er Mette Lehmann. Hun er kommet langveis fra for å oppleve ørn på nært hold. Vi møter henne dagen etter at hun har vært med på havørnsafari. Det var en fantastisk opplevelse, nesten uvirkelig. Når jeg har fulgt reiret så tett på hele tiden, og plutselig så sier Audun Lidahl at der kommer baron Blå.
Så det var helt fantastisk, og han kom jo nære båten, og vi fikk tatt veldig bra bilder. Og så kom han igjen, og igjen, og så hadde han med seg fruen. Og så kjørte vi litt videre, og så var det et par andre ørner. Så det var en helt utrolig opplevelse, og samtidig veldig informativt. Audun Lidal var veldig flink til å fortelle, og veilede om hvor vi var hen, hvordan fuglene oppførte seg. Så det var helt utrolig og veldig, veldig bra. Så det kan tenkes du kommer tilbake til Smøla? Vi kommer helt sikkert tilbake, og vi satt allerede i går og tenkte at ja, jeg kunne godt tenkt meg en sånn båttur til en gang. Men vi har jo også veldig lyst til å dra på vinteren til dette fotosenteret som de har bygget ned i bakken, hvor du kan sitte inne på vinteren og følge med og fotografere. Ble du fornøyd med bildene dine? Fikk du noen fine bilder? Ja, jeg er faktisk veldig gledelig overrasket over at jeg tok så bra bilder som jeg gjorde, så jeg har fått noen som er veldig skarpe. Til og med Baron Blå med fisk i klørene, og så ser du disse her ringmerkene på den. Så, og det er skarpt og fint, så med en del trening og sånt fra før, så klarte du da å følge den fra han slapp klørene ned og begynte å stupe, og til han da grep tak i fisken. Så det var utrolig moro. Han kommer rett frem her. Nå er Harry Hesta klar for det store møtet. Nå skal han endelig få hils på Harry H. Nei, dette er tidenes Harry-tur. Ja. Nei, dette var et syd for guder. Ja, det er helt topp. Dette var artig. Dette var artig, altså. Der sitter Harry, og så flyg den majestetiske fuglen rett bak dem med samme navn. Det er ikke bare Harry Hesta som er begeistret over nærkontakt med havørn. Vi har invitert med oss journalist Eirik Heen fra Romsdals Budstikke. Det er en nydelig opplevelse. Veldig trivelig, og det gjør godt. Oppfriskende. Og bare det synet av en ørn på så nært hold som henter seg en deilig sei, det er helt perfekt. Ja, hvordan var møtet med en Harry H? Jo, det var artig det her. Det var forholdsvis troskyldig, og han kom jo helt inntil, så det var jo helt artig. Han kom to par ganger her, og vi fikk noen fine bilder av henne i hvert fall. Har du vært på Smøla før? Nei, aldri vært på Smøla før. Så det er første gang Einar inviterte meg, og da sa han ja med en gang. Hva ser inntrykket da? Jo, det er veldig spesielt, for det er jo flott, og det er jo ikke likadant som vi er vant til da, med fjell og sånn. Det er jo helt paddeflott, og veldig mye murjord, og litt spennende, ja. Og det ser ut som det har satset godt på turistopplegget som er her, og det er full booking på alle kanter ser det ut for, i alle fall i sommersesongen, så det er bra. Ja, det var en liten gimmick der da, å få med en Harry Hesta, siden at vi har en ørn her som er oppåtkallet han. Så synes jeg det er veldig artig å invitere han da, at han fikk oppleve det her. Du er ofte ute her, men en litt spesiell tur til det her da, en spesiell gjest med i dag. Ja, Harry H får møte Harry H, så det er jo artig, ja. Vi har snakket om lenge om å få til, så det er artig at begge kom. Ja, og det ble veldig godt. Han var inn flere ganger ørna. Ja, det er tydelig at han hekka i år, da, så han er avhengig til å få ha mye mat til ungene sine. Så. Men vi fikk også se Baron Blå. Ja, Baron. Han har vært tre ganger nå og hentet mat, så jeg tror det at han Baron klekt litt tidligere enn han Harry, da. Så det er tydelig at de trenger litt mer mat. Men de sier det at ørna Harry hun er veldig forfengelig. Og bruker mye tid på å stelle fjæra og sånn, og det har ikke en originalen tida til, sa kona i stad. Oi, altså! Jeg skjønner godt at mange vil oppleve dette. Etter all fisken de siste dagene smakte det godt med fugl igjen.
Havørnungene glefser i seg stykke for stykke. Dette var godt. Snart herremåltidet over. Stappmett kan de legge seg ned i reiret, lukke igjen gluggene og sove søtt.